altså om positiv psykologi. Og beklager det blåser litt her, men i dag så skal da to av mine helter snakke innenfor positiv psykologi, og det er Mikhail Csikszentmihalyi, som står bak Flow-teorien. Det er Antonella Della Fave, som også er veldig stor innenfor positiv psykologi. Disse to menneskene møtte jeg i 2010 i København, i Nyhavn, det var på Sankthansaften, og snakket med dem for første gang, og de har faktisk påvirket livet mitt veldig de siste 8 årene. Positiv psykologi, det er ikke noe erstatning for vanlig psykologi, det er heller et supplement til vanlig psykologi. Det kalles for virkelystens psykologi, og det handler om blant annet om flyt, om læring, fordypelse, det handler om håp, det handler om samarbeid, det handler om optimisme, det handler om kreativitet, det handler om innovasjon og lykke, og ikke minst av flow, som jeg er veldig opptatt av. Jeg møtte dem i 2010, og det resulterte i en bok som jeg har med meg her. Den heter Flow i hverdagen, navigasjon mellom stress, kaos og kjedsomhet. Og den ga jeg ut sammen med Frans Ørsted Andersen, som også er her på konferansen i dag. Vi skal starte arbeidet med å oppdatere den. Den står på pensum på flere mastergradstudier i positiv psykologi, og dette er utrolig spennende tema. Og for å gjøre det helt klart, så er dette med flow, det er ikke noe sånn opphøya, mystisk eller mirakeløst. Det er faktisk en potensiell evne som alle vi menneskene har, som kan utvikles fra vogge til grav. For eksempel barns lek, eller mine barns, tenåringsbarns lek eller spill med data, eller våre voksnes hobbyer, eller mora mi for eksempel, hun er 94 år, hun elsker å drive på i hagen. Hun kommer i flyt, eller flow da, som det heter på engelsk, når hun er i hagen. Hun glemmer litt tid, glemmer sted, fullt og helt til stede. Så dette er da det som kalles for hverdagsflow. Og nå, på denne konferansen, så skal vi da lære mer om hva har skjedd siden 2010. Og her er alle de viktige folkene til stede. Vi skal være på foredrag som i dag, og workshop, og ha det veldig gøy. Så følg med, følg med, så får du mer etterpå. Så nå skal vi registrere oss her.